Nå er jeg på plass i Hongkong i Kina for påskeferie sammen med fem andre kompiser. Der står det jo å planlegge hva vi skal gjøre nå. Vi har akkurat ankommet Hongkong i dag, så vi er ganske slitne. For nå står vi der. I første omgang så må vi finne ut hvor vi er da, før vi kan finne ut hvor vi skal gå. Akkurat nå så er vi et eller annet sted med en ganske decent view. Hei. Hei, har vi bestemt oss? Ja, vi skal på metroen. Hei. Ok. Jeg personlig synes det alltid er veldig gøy i nye steder å prøve lokaltransporten og se hvordan det fungerer og lære seg det. Jeg synes det er ikke det som er kult, men det er litt gøy for det. Lykke til å komme på toget her da. Velkommen til Kina alle sammen. Dette er sånn det er å ta metro i Kina. Det er veldig sykt. Det her var 3 meter, og så var stappfull til randen. Neste som kommer nå skal vi prøve å trøkke oss inn selv. Så det blir spennende, ass. Ok, vi må da. Jeg tviler på at det her går. Hæ? Oh, shit, det her går ikke. Det ble neste. Vi må være klar til å gjøre mose innover. Mose inn. Hvis ikke vi kommer inn på den her, så tror jeg vi bare kan drite det. Det er ikke vi laget for det meter. Skal vi bare gjøre det? Oh. Jeg presser inn. Kommer du inn? Er det inne? Ja. Er det inne? Shit! Jeg er inne! Vi kom inn. Går det bra, gutt her? Ja da. Er det flere av meg som ikke klarer å bevege seg? Vi trykker A på første, så nå må vi bare holde fast, ja. Så vi ikke blir dyttet ut her. Ja, ja. Ta tak i hva enn du klarer, og bare hold deg fast. Vi mister Pesh! Vi mister Pesh! Hvor er Pesh? Pesh bør forsvinne! Vi mister Pesh! Var ikke noe problem det der, gutta? Achievement unlocked. Det var vanskeligere å komme inn. Ja, nå er det helt tomt der da, jeg tror det var. Nei, sikkert fordi meg og Stang tar så jævlig plass. Nei, det der var gøy, egentlig. Det var en ting. Ja. Det var en ting. Og vi finner en markedsplass, så vi driver og sjekker ut. Du får prisen for det greiene her. De setter deg på sånn, la oss si 1000, og så må du bare si nei, 50, og så ender dere på 150. Er du klar? Jeg er ikke klar enda. Jeg tror jeg må manne meg opp litt til. Par øller, så skal jeg gjøre det. Ble nesten litt prute-action. Hvorfor pris? Nå er vi på vei til toppen av Hongkong. Vi skal opp på The Peak, eller hva det heter. Her skal vi få da komme høyt over alle bygningene og få da en kjempeutsikt over byen. Men vi står da i kø for vi skal da ta trikken opp til dit, fordi vi gadd ikke å gå. Fordi at vi allerede svettet bare å gå opp til trikkestasjonen, så det er bare 80% luftfuktighet og 25 grader eller noe. Det er Hva er det de tuta på egentlig? Det er jo ingen som skriver på. Det er vel bare bare for å bråke egentlig. Skape kvalm og dårlig stemning. Dårlig stemning. Ja, fy faen, det er ekkelt det kinesere. Da ser du, nå vil alle bare trekke seg unna. For de vil ikke være med på filmen. Nei, det funket dårlig, gutta. Her er det skikkelig sånn der kinesere seter, sånn. Det er plass til 2. Men egentlig ikke. Det er egentlig bare plass av meg. Bare se på Jara når han hadde ikke vært ungen ved siden av, så hadde ikke vært plass. Der sitter vi. Crammed. Shit, se det her da. Her kan vi se. Der er Hongkong der! Der er Hongkong, altså! Der! Jeg skal ta en selfie med byen. Her! Jeg må ta en selfie med byen. Ble jeg faktisk litt forbanna, egentlig. Ja, ble jeg litt brudd nå. Ja. Fint lys å ta bilder av, da. Ja. Ble jeg kjekt nå? Jeg kan se bygningen som er ved siden her, da.
Det er så langt vi kan se. Vi brukte to timer. Nei, det blir sånn nesten tre timer, men vi skal ned nå på forbanna ingenting. Jeg trodde det skulle være litt dårlig sikt, men jeg trodde vi skulle se noe. Vi har da, siden hele turen har vært en flopp, vi har egentlig kjøpt sånn billett for å ta den der trikken ned nå, men vi velger å gå, for det kanskje vi da kan få et snev av noe utsikt når vi kommer under det der tåkebeltet. Det er da planen vår nå. Jeg har lite tro egentlig, men det har i hvert fall vært et forsøk da. Spørsmålstegn! Nå er vi på Golden Computers Arcade, som er et sånn veldig kjent elektronisk marked. Det står at det er den beste dagen for en nerd eller en mann. Og damer, bare hold dere unna, stod det. Klar for å kikke, det er mye shady business her, tror jeg, heldig. Ja. Ser du noe? Jeg tror jeg skal kjøpe en sånn der Western Digital, jeg. Yeah, I want to buy a hard drive. Western Digital 2 terabyte. Yeah. Which model? I think this one. This one? Yeah. 2 terabyte. Yeah. How much? $6.29. Thank you. See you again. Thank you. Kineseren som stod bak meg i køen kjøpte samme harddisk som jeg gjorde, for jeg tror han stolte på at jeg gjorde et godt valg der. Hvor langt skal vi gå ned her da? Vi kan gå langs med veien. Ja, ok. Da kan vi gå langs med veien. Hør på regnet. Og vi skulle egentlig gå gjennom Shanghai Street, som er sånn der sånn gammeldags type Hongkong-stil gate. Hvor er ditt regnutstyr? Hjemme på hotellet. Yay! Yay! Og jeg finner frem paraply. Det er hos kjeft. Nå har vi finnet et vannhull for å vente ut regnet. Så, cheerio! Cheerio! Bye-bye! Skal vi ende vloggen der? I morgen er du til Shanghai, så det tror jeg ikke blir så veldig interessant å filme. Så kanskje egentlig dette er det siste vi ser fra Hong Kong? Vi får se da, vet du! Hvordan går det? Har du begynt å filme igjen nå? Da er vi på plass i Shanghai. Vi har fått enda en i reisefølge. Nå er Alec med oss. Han er grønn caps der, cirka. Så nå er vi faktisk 7 gutter på tur. Og Shanghai er så langt jævlig fedt by, og jeg gleder meg til å se mer. Altså... Fint! Vent. Hvor vi skal spise da? Det er jo sånn der en restaurant her du må bestille 3 måneder i forveien eller noe. Ja, vi går på den da. Vi går på den. Den er sikkert ledig. Tror det. Der står det Shanghai Grandmother Restaurant. Tror det. Skal vi ha noe mer i rett, eller 5 har vi nå, tror jeg? Ta en til, og så er vi innenfor. Ta den der... Det er jo sikkert... Ok, ok. Vi har bare sett tilbakken. Da har vi spist på Shanghai Grandmother, og det var digg. Nå skal vi videre opp på Shanghai Tower og få solnedgang fra oven, for å si det sånn. Det blir ganske fett. Da håper jeg tar noen skikkelig fete bilder. Nå skal vi faktisk opp. Opp der. Helt opp der skal vi nå. Veldig glad for at jeg ikke er høyderedd, i hvert fall, når vi skal helt opp der da. Se her, vet du, her kommer jeg rett inn i solen i gang. Kan man kaste her lys nå? Jeg vet ikke.
sitter vi utenfor hotellet, for vi skal siste natta skal vi på en japansk bar, hvor du går gjennom en bokhylle inn i en annen butikk. Det er sånn skalkeskjul, så det er sånn gjemt bar. Oh, we need actually we need two taxis. Two taxis. Fixar da, vet du. Blir det bar. Tror jeg kanskje det de andre. Kiki. Seidje. Hva er den der? Er det den der? Ja. Vet ikke hvor lov det er å filme her da. Kanskje jeg skal... Kanskje jeg skal dra fra mobilen og filme den, eller da? Da har jeg lagt ved kamera, så vi går inn her. Da kommer vi inn bak bokhylla, den hemmelige japanske cocktailbaren. Veldig bra vlogging, kan ikke du ta over den vloggen her da? Jeg burde kan. Inn på rommet for siste gang her da. Jeg vet. Se på Peche ligger i senga sin for siste gang her da. Jeg ser, han ligger der. Chill da. Chill da. Da er det bare en ting å gjøre, og det er å pakke.